Ja. Ikke noe å klage på hotellrommet vi fikk. Sånn går det når man får oversvømmelse i det rommet man har bestilt. Da blir man oppgradert. Ser dere utsikten? Helt ok. Kine koser seg. Ja, det kan man jo være. TV. Litt feilt av det TV-en vi hadde i sted. Bade. Ja, fint det. Jeg foreslår at du tar ekstra senga, så tar jeg opp. Ja, kom igjen. Uff, da, for en kjedelig utsikt. Rett ned på en parkeringsplass. Men du ser jo... Du ser jo Isas katedral. Life, life, I want you to. Life, life.